Nå skal vi montere en parekassett for å vise hvordan vi monterer og hvordan vi setter inn voks. Det er for at dronningene skal ut i den etterpå. Vi skal fylle med bier, ca. 2,5 dl. I stedet for den plastikken som er lett for å gå i stykker, så har jeg fått laget meg egen patent i aluminium hos blikkenslageren. De regner jeg med holder lenger enn parekassetten. Sånn. Og så til det bakerste spiserommet. Dette her er 6 mm hull. Biene går igjennom, dronningene blir stående på yttersiden, så de ikke kommer inn i matforrådet. Så skal vi sette sammen rammene. Enkelt, fort gjort. Klikk, sier den, og vi får den på. Det var den første. Nå er det også andre modeller av parekassett, men jeg synes Apideaen er absolutt, for meg, det er den jeg synes egner seg best til mitt formål. Lettest å fylle, enklest å kontrollere. Sånn, det var den andre. Og så den tredje, det går 3 rammer nedi hver. Når vi kommer så langt, nå må vi skjære til voks til å ha i rammene. Da bruker jeg å legge ca. 2,5 cm. Allerede nå så begynner jeg å tilpasse biene til 4,9 voks. De får ikke annet av meg enn 4,9. Så bruker vi den 10 cm. Det er akkurat 10 cm imellom. Ja. Sånn. Inn i ramma. Inn i ramma der. Neste. Sånn. På plass i ramma. Sånn. Nå har vi gjort klar de 3. Skal vi ta de 3 siste som står der. Nå har vi gjort klar flytende voks som vi bruker til å smelte fast tavlene med. Liten dert på en skje er nok. Hvis ikke så henger det ikke der. De detter lett av. Sånn. Husk på når du smelter voks at han alltid må varmes til vannbad. Ikke varme direkte på kokeplate. Da får du noen ubehagelige opplevelser. Sånn. Det holder med noen dråper på hver side. Neste side. Nå setter vi rammene på plass. Nå skal vi ha mat oppi, apifonda. Apifonda er en vemmelig graut. Får den ikke fra hverandre med fingrene, vanskelig å skjære med kniv. Så da har jeg funnet ut at den beste måten er å bruke en malesparkel som er dyppet i vann. Da får jeg det fra hverandre. Du ser sånn, cirka 300 gram. Det skal være sånn godt over 3/4 fullt oppi her. Hvorfor ikke bruke flytende fôr? Det er ikke særlig smart på den tiden. Da har vi kommet litt langt, eller midten av juli. Da
opplever vi at det begynner å røve parkassetter hvis vi bruker flytende fôr. Nå er den første klar. Sånn. På med lokk. Nå skal vi se hvorfor den voksen skulle være 2,5 centimeter. Nå passer vi også på å lokke igjen. Vi passer på å lokke igjen åpningen foran, sånn at biene ikke kommer ut når vi fyller de. Tar vi opp, så kan du se her, når vi skal ha bier oppi nå, så åpner vi den enden her. Da ser vi så fint voksen ligger i bånd, og da fyller vi så mye bier at det dekker akkurat kanten på de 2,5 cm høye voksen. Da har vi bier nok. Da har vi rundt 2 dl. Sånn. Nå er vi ferdig med den.